Mitt spørsmål går også til forsvarsministeren. De siste dagene så har vi sett rapporter om at norske soldater i Afghanistan ute for ofte og for lenge. I Afghanistan så har vi nå vært dobbelt så lenge som vi var i andre verdenskrig, men med et helt annet forsvar, nemlig et innsatsforsvar. Vi planla for 3 såkalte OMLT-er som driver mentorering av afghanske sikkerhetsstyrker. Det planlegges nå for 6 til 7 stykker. Vi planla for et helikopterbidrag som helt avgjørende for vår innsats der, i 6 måneder. De har nå vært ute i snart 2 år. Dette soldater som gjør en fantastisk innsats, og som forberedt på at de i ytterste konsekvens må drepe eller dø som en konsekvens av våre politiske valg. Det fortjener anerkjennelse. Men mye av årsaken til at slitasjen på personellet nå så stor, jo nettopp hærens vanskelige situasjon og manglende ressurser. Telemark bataljon, som har vært i Afghanistan kontinuerlig siden 2002, mangler omtrent 1 tropp i hvert kompani. Vi har ammunisjonsmangel, det øves og trenes for lite, og det altså en situasjon som gjør at mange føler seg mindre forberedt enn de burde ha vært. Forsvarsministeren sa i sitt tidligere innlegg at hun var glad for at Forsvarets ledelse var tydelig når det gjaldt verdier. Hun vel da også, antar jeg, glad for at generalinspektøren for Hæren, Per Sverre Opedal, like tydelig til NTB i går. Han sa: «Jeg synes det vanskelig i dag. Når vi kommer ned på grunnfjellet, så det 2 måter å løse det på. Enten må du ansette flere folk, eller redusere ambisjonene ute», sier han. Mitt spørsmål til forsvarsministeren har generalinspektøren rett, eller tar generalinspektøren feil i sin analyse av situasjonen? Statsråd Faremo. For det første så vil jeg, som representanten Ine Marie Eriksen Søreide, understreke at oppdraget i Afghanistan krevende og stiller forsvar og for store utfordringer. Og derfor så det desto mer imponerende å se hvordan de evner å løse både oppdraget i Afghanistan og den store omstillingsutfordringen som også dette hus har pålagt Forsvaret å gjøre gjennom langtidsplanen for Forsvaret. Det også noe av bakgrunnen for at Hærens budsjett neste år styrkes med reelt 170 millioner kroner, at vi har ryddet litt bedre opp i kostnadsfordelingen mellom hærbudsjettet og budsjettet for internasjonale operasjoner, slik at forberedelse for utreise dekkes ikke på Hærens budsjett i samme omfang som det har vært tidligere. Vi styrker også budsjettet med interne tiltak for Hæren med 206 millioner kroner totalt. Så når vi nå også dermed gir mulighet for økt bemanning, økt trening, økt ammunisjon til avdelingene hjemme, så jeg likevel den første til å innse at et profesjonelt system alltid vil kunne ønske seg mer. Jeg skjønner faktisk at Hæren ønsker seg både mer personell, mer ammunisjon og et høyere øvingsnivå. Men jeg tror vi med budsjettet som legges fram neste år bedre stilt enn hva vi noen gang har vært. Og jeg faktisk kry over å kunne si at det første gang i en langtidsplan at vi holder oss til det vi avtalte i det 3. året. Vi jobber med sikte på å nå de målsettingene som inneværende langtidsplan legger opp til. Også for Hæren. Eriksen Søreide til oppfølging, vær så god. I forbindelse med vedtakelsen av langtidsplanen nå sist, så gikk Høyre og de andre opposisjonspartiene imot. Det første gang det har skjedd. Og grunnen til det var at vi og de andre partiene mente at de økonomiske beregningene ikke holdt, og at den store ubalansen mellom oppgaver og budsjett bare ble forsterket. Forsvarsministeren tegner her et veldig rosenrødt bilde av situasjonen i Hæren og i Forsvaret generelt. Det kan man også lese i budsjettdokumentene som kom i går. Det tydelig at man legger mye vekt på at historiefortellingen skal være riktig. Da fremstår det som noe rart å høre forsvarsministeren i dag sammenlignet med hva hennes statssekretær sa til nettavisen E24 i går. Han sa: «Det et stramt budsjett. Vi har gigantiske utfordringer som ikke blir løst i 2011. Kan statsråden fortelle hvilke gigantiske utfordringer statssekretæren viser til, og som ikke står omtalt i budsjettdokumentene? Statsråd Faremo. Jeg har karakterisert budsjettet som godt, men stramt. Godt fordi det
øker bevilgningene til Forsvaret, godt fordi det økes i alle forsvarsgrener. Det er stramt fordi at det ligger inne en oppfordring til en omstilling som er krevende også i Forsvaret. Jeg kan ikke tro at det er nettopp Høyre som er bekymret for effektiv omstilling i offentlig sektor. Og noe av målet med omstillingen er jo å sikre økt operativ evne. Jeg har selv lurt på hva det vil bety å bytte statssekretær fra en velformulert Oslo-borger til en frispråklig nordlending. Og selv er jeg sørlending, utflyttet setestøl sågar. På Sørlandet tror jeg kanskje vi hadde beskrevet budsjettet som greit. På Byglandsfjord så beskriver vi det godt, men stramt.